sånn. Hei, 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 hei. Her bor de. Her bor de. Her bor de. Her mates de her. Det er det nye. Det er jo Storm. Storm som har vært med på elgen. Som ikke skal være med i dag. Og det er Timmy. Den nye finske støleren. Eia, eia. Han er jo ikke så gammel. Han er jo bare 4. Eller snart 5 måneder. Så det er ikke så mye han har prestert på noen vis. Men det er jo derfor vi skal ut i dag og trene litt igjen. Det er jo en lang prosess med trening. Men nå skal vi se. Det er jo maks dårlig vær. Vi valgte jo den dårligste dagen. Men det må jo kunne gå. Regnevær er ikke alltid det verste, men hvis du får tog og sånt, det kan være veldig dårlig for harefoden, da, så man skal liksom nøste opp da, for å finne haren. Vil du ha noe før vi går? Så det er litt sånn, en kan ha så mange meninger om hva som er god fod og dårlig fod, så vet man, man får aldri helt taget på, man tror det er bra fod, og da kan det være dårlig, og det er klart noen, ja en fod, ja det er jo haren som i løpet av natta, ikke så haren sitter jo innom dagen, så i løpet av natta så tar haren seg noen ture ut og spiser litt, og da går han og vabber rundt og gjerne, noen tider på året kan han gå veldig langt ifra der han sitter, andre tider, så går han kanskje bare rett i, ja, innenfor 50-100 meter. Og den foden, som vi kaller den da, etter haren på natta, den skal han da, hunden, greie ut, kaller vi det, eller finne ut da, og så frem til der som haren har satt seg. Og da får vi noe som vi kaller for et beskrig, når han, haren løper ut, og hunden gjerne ser han, eller merker at han har løpt ut. Så høres det ganske ille ut, men da får vi et beskrig, som vi kaller det. Det er jo liksom det som varmer best da, vi har jaktsynsteder, og vi får, ja, det får vi høre siden når det begynner å fungere. Men forløpig så blir det nok ikke så mye beskrig, men ikke så galt. Tror vi bare går rett ned her, for det, jeg vet om at det sitter en hare, det har jeg gjort i mange år, jeg går tur og oppi her, så vet jeg at det sitter en hare bort på her, for jeg så han her om dagen, og det er en veldig fin plass å trene han valpen her. Kan han gå litt på fod? Neppe at han finner han, men du vet aldri, en dag så plutselig så slår han til, og så finner han ut av det, og så det er litt sånn, han sitter og så legger de litt med pinne, og det får da se når vi slipper etter hvert. Hvor var vi slipper det? Kan han bare toste med oss? Han kan godt ha vært innom her, har han en tur. Det er sånn typisk, de løper litt inn i granholten her, sånn. Han synes det er regn eller litt snø, eller så trekker de inn i granholten. Altid noen grader varmere inn i granholten på vinteren, så det liker de. Hva spiser haren? Nei, de spiser litt, det er litt forskjellig på året da, men nå er det best sånn i lynga du finner harelorten og sånn, synes jeg. Så litt sånn knoppe i lynga, og ellers så tror jeg det er litt forskjellig, ja. De sitter i myra og har noen forskjellige grasstyper de spiser på der. Og så, ellers så spiser de jo osp, for eksempel, hvis de har ligget i velta osp på vinteren, det er de jo veldig glad i. Her. Kom det opp her? Ja, du kom det opp til. Ja. Ja, ja, fine pys. Ja.
fin liten topp. Her har det vært hare i flere år som har sittet her i fred og ro. Han får jo sitte i fred og ro en stund til, tenker jeg, med denne hundevalpen. Dette er jo da en finsk støver. Opprinnelse fra Finland, egentlig. En sånn en kryssning. De krysset inn litt forskjellige hundene på 1800-tallet, tror jeg det var. Det blir gode harehunder som regel, disse støverne. Så har du jo mange raser da. Det er jo finsk støver som den. Så har du noe som heter lucernstøver, og sveiserstøver, og skillerstøver, og dunker, og hygen. Og det er utallige mange raser da. Jeg har vel vært på jakt med nesten alle harehundrasene, tror jeg. Men jeg har aldri hatt en ren harehund selv. Jeg har hatt sånn kombinert hund. Det vil si en litt mindre hund som har lov å jage både rådyr og hare. Så har jeg jakta ganske mye hare med de. Men disse er jo spesialister, da, vet du. Så da har jeg en litt gøy med en ordentlig harespesialist. Sånn med harehunder, eller generelt jagerens hunde. Man kan jo oppmuntre dem når de gjør noe riktig der, men sånn som nå handler det jo bare om å finne lukt egentlig litt i begynnelsen, og finne noen lukt så han kan liksom preges litt på har der, og da jeg kjefter ikke på det når man graver litt etter noe pinne eller styr litt sånn, og plutselig så går han lei av det, og så synes han det er mer interessant med harelukten, og det kommer mer og mer, instinktet vekkes liksom mer og mer. Så hvis han går på fot, så kan jeg jo skryte han og sånn, men det er egentlig mest tålmodighet. Nå burde vi bare satt oss ned hvis det var lukt her. Litt i tvil og god lukter det. Det ser man mange ganger litt på hunden, og mye han lukter, kan du si, eller ivrig han er på lukt. Så kan du se mange ganger halen blir, og så slår han mange ganger, som vi sier, at han foder, du ser han hive seg litt, og så den veien og hive seg litt. Så det er litt etter som hvor god lukter er på morgenen da. Hvis hunden har fått ut haren da, og haren løper, og sier haren er gjerne 10 minutter foran da, hunden, og hunden er langt bak, så hører du at han dabber litt av da. Det er ikke like intens lyd på han. Men hvis hunden er såpass nærme at han nesten ser haren, eller av og til ser han, så hører du det mye mer intenst. Og sånn kan du lese på hunden om han ligger langt eller foran bak da. Langt foran eller bak. Det kaller de for nyansering da. Hvis vi skal kunne lese litt på hunden da. Det er mye leg. Men jo flere turer man får, jo mindre leg blir det etter hvert. Altså. Det er jo det man prøver å gjøre de vant, skogsvant og sånn, at ikke de blir jo lei av pinne på en eller annen gang. Det som er noe dritt her i hvert fall her i sør, da, sikkert flere plasser, da, det disse harehundene, de har jo ikke lov å jage rådyr. De kan jage en ung hund for liksom mulighet hvis den skulle være så dum å jage litt rådyr, så kan en ung hund opp til så mange måneder få lov å jage 10 minutter før han liksom var, nei, 20 minutter på en ung hund da, før han kommer inn, og en litt eldre hund da, han får 10 minutter da som han får lov å holde på. Hvis ikke jeg tar feil, jeg tror det var 10 og 20 minutter, ja. Men det er jo egentlig på grunn av lengden på dem, for hvis du har en sånn hund til å jage rådyr, så løper de så fort at rådyrene, de tar nesten knekken på dem, for det går så fort unna, og de ligger så tett på. Så derfor så har de satt en sånn standard høyde da på jakthundene som får lov å jage rådyr. Da. Og de, sånn som en drever for eksempel, de er jo, ja, jeg vet ikke om de er 40 høye, eller det er liksom et minste maksimummål da. Så det er litt utfordrende her, for det er mye rådyr her på kysten her egentlig. Vi er jo egentlig helt ut med kysten på Sørlandet, altså. Så langt syd i Norge du kan komme egentlig. Så her er mye rådyr, så derfor er jeg veldig opptatt av å finne en
en sånn en knott som dette som jeg vet at det er hare på, i stedet for bare å gå ut på måfå, for du kan jo aldri 100% si sikkert hvis det er mye noe fod, om det er rådyrfod eller om det er harefod, hvis ikke du ser at det er liksom tydelig merket til haren da. Så det er viktig å få preget de mest mulig på haren og i begynnelsen, så ikke de blir sånne tullinger som jager rådyr da. Det er ikke harefod nede i det, Timmy. Det er garantert. Hæ? Du, har du bare tøys og tull? Hæ? Jeg går også innimellom i dag på skøven uten å ta med meg gevær. Jeg kunne jo tatt med meg gevær i dag, for det er jo jakt. Så det er jo ikke noe poeng i det med den unge hunden her. Skyde den haren jeg skal trene på. Er du på stedet hvor det er bra harbestand, så kan man jo skyde litt. Da er det jo ikke noe problem, men akkurat sånn som nå, så har jeg ikke noe behov for det. Og det gjør jeg med voksne bikkjer, så er det ikke alltid jeg tar med meg hagler. Nå er det litt mer guttungen, han har hagler, så følger jeg bare med da. Så er det om å gjøre for han til å skyde sin første hare da, for han har begynt å gå med hagler da, sammen med meg da. Tevann. Eller kaffevann. Han. Hva er fliset du? Nå er vi på vei ut elva. Tenkte jeg skulle ut og se om det traktorskar forbi ut på vannet her. Vi er jo selvfølgelig litt sent ute, men man skal jo få lov til å sove også, altså. Det er jo ikke bare stort tidlig. Det gøyeste er jo ofte å dra ut der og så overnatte i telt og så komme opp før grålysninga. Men vi har just stilt klokka da, så at du må jo litt tidlig for å få gålysninger, men om en par-tre uker så er det jo mørkt mye senere, eller lyst da, mye senere. Så vi skal prøve da, altså det er jo, jeg har ikke noe sånn lokkefugl, eller nå har jeg bare med meg hagler og så tålmodighet. Så skal vi bare ligge litt på post og se om du trekker litt skar forbi. Det har jeg gjort før, og det kommer som regel forbi.
Jeg har ikke så lyst til å skyde her, føler jeg egentlig. Jeg mener, i forhold til, altså det er jo jaktig på det, men noen ornitologiforeninger, altså fugleforeninger, de mener jo at det ikke burde være jakt på det. For de er ganske sårbare stammer. Løp om denne... Nei, nå er den åpnet. Det er en drit inn i den. Det her er egentlig genialt å overnatte i gang. Bare har noen feltsenger. Svartene er jo en sånn gressand, så de smaker jo bedre. Det er jo ikke for mye fisk, som kanskje ikke i det hele tatt. Nei, jeg pratet meg jo litt vekk her når vi kom. Jeg var jo fokusert på skarv, jeg tenkte ikke på svarte enda. Så hadde jeg jo slått det fra meg. Men fikk jeg fått sett det, og det er jo en fin ting. Stokken er jo her ute, og det er jo typisk. I byen så kan du jo nesten mate de ved hånda, men når du kommer ut her, så er de sky som bare pokker. Utrolig rart, altså. Sammen med rådyrene i Fjordlund, du kan jo nesten klappe det. Men i skauen er de for... Ja, men nå holder jo disse til. De er jo sikkert vant til folk. Men de trekker jo stadig ned nye rådyr. Men de vet at det ikke er at ikke de er et bytte. Det er en skarv. Alt blant unna. Hva er det? Hva da? Hvor er den fuglen da? Den jegeren sin der. Når vi snakker om skarv, så snakker vi om storskarv da. For det er jo to typer skarv i Norge. Det er storskarv og toppskarv. Og så har du underarten mellomskarv, som er en god del av. Og de kan dykke ned til 80 meter. Hæ? 80. Jo. Det beste er å gjøre opp fugl med en gang foran. Du har med... Jeg har med sånne... Ja, ziplock-poser. Jeg trenger ikke vise det. De er fra IKEA. Så da, når du får fuglen, så er det bare å snitte, så river du av skinnet, og så kutter du ut bryststykkene. Og eventuelt lår og litt sånn, men som regel så er det mest det er brystfiléene da, som du... Så kan de ligge i, holdt på å si, og mørne seg litt i kjøleskap. Og så er det veldig godt å marinere, du kan gjerne marinere litt eddik, eller mye, mange før også som marinerte de surmelk, men jeg synes eddik og vin
Det funker veldig bra. For da får du, brekker du av litt av den skarpe smaken da. Men det du gjør når du gjør opp, så kutter du vekk alt synlig fett. Og det er der liksom den transmagen da ligger mest. Så du får vekk den før den går i kjøddet, så får du faktisk ganske god... veldig godt smakfullt kjøtt. Det er jo fordi de er jo fisk. Så du får jo den her transmagen på en måte, men jeg synes jo den ikke er så gal. Jeg liker jo tran, for eksempel. En gang så kjøpte jeg en flaske med rå tran. Ikke kokt, men rå. Og det er jo sånn gammel viking, altså da tog de torskelever og la i balje, og så lå det og bobla, og det er melkesyrebakterier som dannet en syre som konserverte da. Og det er jo ren energi, ren omega-3 som er ubehandlet, ikke varmebehandlet, så det er jo det er noe av det mest næringsrike du kan få. Det var hele bom. Rett bak. Ja. Men det er jo litt sånn... Frusten. Det var svart, han. Men han, i forhold til avstanden og på spredningen, så var det faktisk ganske perfekt den avstanden han kom i. Jeg skal farlig med å gå ut noen dager til. Jeg ringer bare.